Lange. Lange har jeg følt denne smerten. Vi kjemper. Vi kjemper. Men alt vi får med lidelse. Hva som kan bringe lys tilbake til denne skyggelagte skogen. Det kommer en tid i andre sine liv der du må ta et viktig valg. Et valg som kan gjøre med seg for andre sine liv og skjebne. Et valg som jeg har tatt. Kjæreste du har, er nå min fange! Si meg hva jeg må gjøre.